Oi, så fint det er da. Hva stil er dette da, Anne-Marie? Det huset her. Noen sånne sveitserstil. Ja, utrolig fint med sånne vindfang eller bislag, heter det han foran. Nå står jo du med de der brillene på. Jeg står jo bare ved siden av deg og ser på en helt anmeldelig skjerm. Mm. Nå går jeg inn og åpner døren. Oi! Det stilige teppet da. Det er utrolig flott teppet her med sånne rødt og blått og grønne farger. Et slags rosemaling, men det er ikke rosemaling heller. Utrolig flott mønster i det. Mm-hmm. Ganske slitt her bort med. Det er lappet på her med trappen. Levende lys her. Det står sånne runde kubbelys oppå gelenderet, på trappegelenderet. Det har jeg aldri sett før. Der, under trappen, der står kjelken. Er det Roald Amundsens kjelke? Ja, det må det jo være. Det er jo huset han, altså. En skikkelig gammel trekjelke med tau på. Men skal du gå litt rundt, eller? Prøver. Ikke så lett. Nei. Skal jeg rygge et par steg på, sånn på ordentlig, sånn at vi får... Føles det for deg som om du er i rommet? Ja, for jeg kan gå inn her. Jeg, jeg står fremdeles i gangen, da. Det er sånn... jeg kan jo så lite om kunst, men sånn barokkbilder, eller hva skal jeg kalle det, på veggene her. Men ser det ut som om du er i et sånt hus? Altså, det ser jo ut som et dataspill på et vis, men jeg kan jo gå rett bort her og ta på trappen, sant? Men nå tar du på meg hvis du gjør det, så det må ikke du gjøre. Jeg tenkte jeg skulle holde fast i gelenderet. Nå virrer du bare sånn rundt og rett til siden av meg. Oi! Da står du her med svære briller på hodet og en sånn fjernkontroll i hver hånd og noe batteripapper. Det ser smart ut. Helt sånn skikkelig gammeldags kakkelovn, sånn i ovn i flere etasjer. Heter det kakkelovn? Sånn i rør oppe hverandre. Etasjeovn. Par meter høy, kanskje. Og så er det en grådig stilig sånn stofflampe, oransje stofflampe i taket. Det er sånn, jeg ville vel kalt Chesterfield-møbler, men de er grønne. Grønn salong i stoff. Det er tøffe farger inne da. Grønne gardiner, oransje lamper overalt. Samme stoffet på pianokrakken. Grønn pianokrakk. Og et stort gammelt brunt piano. Nå gikk du liksom litt ved siden av meg her for å komme bort til et eller annet. Jeg gikk nærmere salongen her, bare for å se på bildene på veggen. Det er bilder av folk som jeg ikke kjenner. Tror du skal rygge, Litt, et skritt til. Men det som er litt artig her da, du ser et bilde av denne stilen der. Stemmer det? Ja, jeg ser et bilde. Jeg fikk lyst til å sette meg ned i den gode stolen. Ja, det må ikke du gjøre, for da faller du rett på rett ned på gulvet. Åh, det ser eksklusivt ut, altså. Jeg hadde hatt nok penger den mannen her, altså, for jeg tror ikke det var mange som hadde det sånn på begynnelsen av 1900-tallet med de flotte møblene og fine gardiner. De ser tunge og dyre ut. Jeg lurer på hva som er inne i den døren da. Oi, nei, så stilig. Oi, for en gammel vask. Dette er et bade. Det er rutete sjakkmønstret hvitt og svart på gulvet, på dette her badet her. Og så er det en utrolig sånn, det er en trekantet vask, på en måte. I hjørnet liksom. En hjørnevask heter det, takk Anne-Marie. En hjørnevask. Og vaskeklutene, du kan ta på de. Hendene mine forsvinner inn i dette spillet. Nå strekker du hendene frem for å prøve å ta på vaskekluter. Det henger tre vaskekluter på en sånn stang ut fra veggen der, sant? Og så et... Skal vi se, jeg går inn på doen her da. Tett må ikke benyttes. Står du der på toalettet? Ja, doen er tett, den må ikke benyttes. Men du, er det rent og fint her, eller? Hvordan ser det? Det ser gammelt ut. Ja, rent og rent, altså. Det hadde trengt en vask langs gulvlisten her, da. Og det er sånn tre sisterne på veggen, da. Oi! Skal vi se, Se Blunk AS Kristiania har levert stort toalett. Nå bøyer du deg frem for å lese nærmere på noe. Se Blunk AS Kristiania, det er de som har laget den doen her. Bøyer seg frem for å lese på noe inni de brillene han har på hodet, ja. Klart det greier. Skal vi gå ut igjen, da? Det var høyt under tak i dette huset. Hvite vegger, stort sett overalt. Flytter den døren, altså, på møte igjen. Åh, der, ute i gangen igjen. Asle, det var litt av et besøk i Roald Amundsens villa. Det var gøy. Ja, hvordan føltes det? Du, jeg synes det var spennende. Det føltes veldig nært.
Og så det noe med, jeg følte det var et tidsbilde av en, av, for 100 år siden liksom, tidlig 1900-tallet. En ting i polarhelten, Roald Amundsen, men det var liksom gå inn i en stue sånn som det så ut på den tiden. Rett og slett spennende. Og god morgen til deg, Anders Bakke. God morgen, god morgen. Du er fagkonsulent ved dette museet, og du har hatt mer enn en finger med i spillet for at Asle kunne besøke Roald Amundsens hjem med VR-briller på. Jeg er så heldig å få lov til å jobbe hjemme hos Amundsen, som er min hellige gral her i livet. Men og de siste årene så har vi da tatt 100 000-vis av fotografier og satt dem sammen til akkurat det som dere nå beskrev. Ja, du forteller om denne villaen ved Bunnefjorden. Hva er det for et sted? Og hva var det for et sted? Ja, det var jo, dette var jo hjemmet til Roald Amundsen, og Amundsen var jo en fyr som reiste rundt omkring i hele verden, ikke bare til polare strøk, men han var jo ekstremt mye på reise rundt omkring i Europa og Amerika og sånt. Og så dette huset på Svartskog er jo på mange måter hans eneste faste base gjennom livet hans i de 20 årene han bodde der. Det betyr jo at dette huset her har samlet seg opp enormt med ting og brev og bilder fra hele Amundsens liv, og det har ligget som en litt sånn uslepen diamant. Det har jo vært et museum i mange år, men nå har vi endelig fått digitalisert hele samlingen og hele huset, og gjort det tilgjengelig for hele verden når man vil gå inn i det, uten at det tar skade. Så Amundsens hjem er jo en slags indre filet for alle som er interessert i polarhistorie og Amundsen. Mm. Jeg opplevde det som litt sånn eksklusivt, store, flotte møbler. Det så så dyrt og fint ut, og store stuer for å være 1900-tallet, liksom tidlig 1900-tall. Hvem bodde der? Var han helt alene, eller hadde han andre boende der også? Det som er så spennende med dette huset er at man liksom kan komme litt på innsida av det livet som Amundsen helst ville holde skjult, for han var jo en mester i å liksom holde privatlivet sitt litt for seg selv. Og når man går inn der, så får man jo, sånn som du sier, et inntrykk av at han var en storslått rikmannsfyr. Men han var jo ganske dårlig med penger, faktisk. Han gikk jo konkurs, men han hadde rike venner, og han hadde, var jo perioder i livet han hadde mye penger, og andre perioder i livet han hadde lite penger, men han hadde jo ikke noe barn, ikke som vi enda har klart å bevise i hvert fall. Det var jo folk som mente de var barn av han, og han måtte jo selv gå ut i sin tid og si at jeg er ikke faren din. Han var jo aldri gift, men han hadde jo flere kjærester, så han bodde jo der strengt talt alene, men han hadde jo familien rett ved siden av, mye besøk, mye venner og hushjelper i perioder. Så det var jo et stort hus for en mann. Men var han en fyr som likte gjester og fester og sånne ting? Ja, visst nok, men det var jo også et sted han kunne gjemme seg bort, men det er jo beskrivelser av fester hjemme hos Amundsen. Vi har til og med et videoklipp fra bursdagsfesten hans i 1926, det var et sted der han kunne leve sitt liv, og det er litt viktig at vi da liksom kan få lov til å fargelegge de delene av livet hans og fortelle om mer enn bare polepunkter og breddegrader og iskalde temperaturer. Ja, unnskyld. Når vi stod her, og når Asle var inne i villaen med disse VR-brillene, og jeg stod ved siden av, vi opplevde litt grann tekniske problemer og kom oss aldri opp i andre etasje. Ja, jeg sleit litt med den håndkontrollen, ja. En sånn trådløs sak. Jeg fikk ikke helt å treffe trappetrinnene på en måte. Så, kanskje du tar oss med opp i andre etasje. Hvordan ser det ut i andre etasje? Andre etasje er jo spesielt, fordi der oppe så ligger jo arbeidsværelset til Amundsen. Kontoret, det var der han planla ekspedisjonene. Skrivebordet han står jo sånn som han forlot det da han lukket døra til dette huset i sommeren 1928. Så på skrivebordet hadde du kommet opp der, så hadde du sett de siste notatene han la igjen da han forsvant. Der ligger kalenderen hans fra 1920. Du kan til og med åpne skrivebordskuffen hans i VR og putte hodet ditt ned i skuffene, og du kan snoke inn på soveværelset selvfølgelig og virkelig liksom komme tett inn på fyren. Mm. For det er jo kanskje en viktig ting med dette her prosjektet med VR-besøket, at sånne gamle hus, de blir jo slitt hvis vi stormer til alle sammen og har lyst til å vandre rundt der og ta på ting. Ja, det er et vanskelig kulturminne å ta vare på, fordi at det er jo ingen som bor der nå, og det har stått tomt, og når et hus står tomt så nærme sjøen og så lenge, så er det klart at det blir, det tæres på, men
Nå har vi jo for det første fått laget et digitalt tidsbilde på hvordan huset ser ut nå i 2021. Mm. Men vi har altså gjort det da mulig for at folk kan gå og besøke et hus så mange ganger de vil, og man kan komme på innsida av alle sperrene som vi egentlig har når vi har omvisninger, så folk kan jo snoke rundt i alle de rommene som ellers stengt og utilgjengelig. Så på en eller annen måte så har dette huset blitt mer tilgjengelig digitalt enn det er ved en vanlig omvisning. Asle, hva sitter du igjen med etter å ha vært inne i huset med de brillene på? Jeg sitter vel egentlig igjen med at jeg har lyst til å dra dit sånn på ordentlig, gå inn, besøke huset. Så jeg vet ikke om det var hensikten deres, men fikk jo... Jo, da funker det jo. Vi vil jo gjerne at du kommer på besøk også, så dette jo bare en tillegg til alle de som også kommer på besøk. Men huset tåler ikke 10.000-vis av besøkende, så vi har gjort det mulig at du kan komme på besøk på Svartskog, men du kan også dra hjem og så være der så mye du vil. Nei, jeg må øve litt mer med denne her håndkontrollen, joysticken på en måte, så kommer jeg meg opp i andre etasje også. Her i opptur det litt polar stemning i dag, for vi har besøk av Anders Bakke, som arbeider med polfarer Roald Amundsens hus, som jo et museum. Og da jeg ringte deg tidligere i uken, Anders, så spurte jeg om du var opptatt. Neida, sitte her og fordype meg i noen gamle postkort som ble sendt til Amundsen, sa du da? Ja, stemmer det. Etter mange års arbeid, er du like fascinert av den mannen? Jeg blir nesten mer og mer fascinert, fordi det å jobbe med Roald Amundsen er litt som å legge et puslespill med brikker uten hjørner, på en måte. For det kommer så mye ny kunnskap hver eneste dag vi går på jobb, og vi legger dette bildet av Amundsen som bare blir større og større for hver dag, og vi aner jo liksom ikke hvor stort det til slutt blir. Og det er så mange ting som man tror man visste om Amundsen, men så popper opp nye ting. Og, vi avdekker jo, altså veldig mange vet jo historien om ekspedisjonene hans, og at han dro til Nord- og Sydpolen og sånt, men han var jo en mester, som sagt, å holde privatlivet sitt litt skjult, og nå jobber vi litt med å prøve å utvide den forståelsen av Roald Amundsen som en fyr. Da. Han hadde jo venner og uvenner og kjærester og ekskjærester, sånn som alle andre. Så jeg synes jo han bare blir mer og mer spennende. Jeg har jo oppdaget noe som overrasket deg, som ikke var kjent. Altså, det som slår meg er jo at han var jo en super, super duper kjendis da han levde, og det er jo ikke så vanskelig å forstå, men når vi går gjennom brevsamlingen hans, alle de brevene som kom til huset hans på Svartskog, så er det jo alt fra enker som sender brev om han kan sende dem penger fordi han er en kjendis. Det er små barn som spør om autograf og bilder som han svarer på. Det er prester fra fengsel som skriver hvordan de innsatte satt og hørte på radioen om hans ekspedisjoner, og den der ekstreme entusiasmen i hans samtid, det var ganske voldsomt å se. Samtidig så ser man at han var veldig god på å holde liksom, de tingene han ville ha privat, var han en mester til. Så nå driver vi også arbeidet med det som blir omtalt som den private dagboken hans, som er dedikert til kjæresten han hadde på den tiden, til kvinnen han var veldig betatt av i mange år. Så den blir snart digitalt tilgjengelig i et samarbeid med Nasjonalbiblioteket. Og hvem var det? Det var en dame som het Kristine, som han kalte for Kiss. Som de hadde et forhold i mange år, og hele den dagboken er fantastisk formulert. Hver dag så ønsker han henne god natt, og de mener de har en slags trådløs kommunikasjon mellom hverandre, så hun er jo bare en av brikkene i hele denne fortellingen om Amundsen, og når man legger liksom hennes historie sammen med andre folk rundt han, så blir jo bare fyren enda mer spennende. Ja. Hva slags person var han da? Han har liksom ryktet som litt sur. Ja, jeg ser jo nesten på det som litt samfunnsansvar å prøve å rette opp denne forståelsen om at Amundsen var en grinebitter. Jeg har mange bilder av at han ler, for eksempel, så det kan jeg motbevise. Okay. Og jeg tror han var en veldig bestemt fyr. Det var en fyr du ikke alltid skulle motsi. Han var en fyr som hadde både venner og uvenner, og han var en leder. Og så kan man prøve å sammenligne alle de avgjørelsene han tok for 100 år siden og putte dem i dagens kontekst, men det er ikke alltid det blir riktig. Så jeg tror han var veldig mye som
som deg og meg også, han var en fyr som, som hadde venner og uvenner, og av og til likte å snakke med pressen, og av og til ikke, og, og spør du kjæresten, så hadde de en historie om han, spør du ekskjæresten, så hadde de en annen. Så, sånn, ja. Det var det som fascinerer. Han ble en enorm bauta, som vi enda liksom lar oss fascinere av, men egentlig så var han jo en vanlig fyr. Men polarhelt. Ja, vi, vi er fortsatt fascinert. Ja, så bra. Anders Bakke, fagkonsulent for dette museet, Roald Amundsen, sier meg altså tusen takk for besøket, og så kommer vi gjerne innom en dag. Velkommen skal dere være.